Hei og velkommen til Nordnett Live. Den neste programposten er vi nok et populært selskap blant våre kunder, Aker Offshore Wind, som også presenterte sine tall for tredje kvartal i går. I den anledningen er vi så heldige å ha med oss via Zoom selskapets CEO, det er Astrid Skarheim Onsum. Jeg heter for øvrig Roger Berntsen og analytiker i Nordnett. Tradisjonen tror jeg har forberedt en del spørsmål. Vårt mål med denne seansen det er å lære mer om Aker Offshore Wind og underliggende industri. Men aller først skal Astrid presentere selskapet for oss. Så når du, Astrid, er klar, så er ordet ditt. Tusen takk. Veldig hyggelig å være her hos Nordnett i dag. Jeg gleder meg til å snakke med dere om Aker Offshore Wind og ha dialogen med deg, Roger, i etterkant av en kort presentasjon. Så la oss se om vi da klarer oss å få teknikken til å være med oss. Skal vi se. Da tar jeg opp en presentasjon. Og da skal vi få den opp i litt større modus. Så der. Vi hadde kvartalspresentasjon i går, så for de av dere som har lyst til å høre enda mer, så kan dere gå inn på selskapets hjemmeside og se webcasten fra i går. Jeg har tenkt å ta dere raskt gjennom hovedmeldingene i gårsdagens presentasjon, som bakgrunn for dialogen som kommer nå etterpå. La oss snakke om... selskapet og gjennom Q3. Dette er et selskap som ble annonsert 17. juli, og etter 17. juli så ble selskapet spunnet av fra Aker Solutions og listet da på Merkur-markedet til Oslo Børs 26. august. Vi har da operasjonelt jobbet med å sette opp selskapet, bygge organisasjonen og virksomheten i denne perioden. I parallell så har vi modnet den eksisterende porteføljen, som jeg kommer til å snakke ganske mye mer om i dag. Og høydepunktet for kvartalet var utplassering av såkalte LiDAR-er, som er vindmålingsbøyer i Sør-Korea. Jeg skal forklare litt etter hvert hvorfor det var viktig for selskapet, men dette er en stor milepæl for vårt prosjekt i Sør-Korea. Litt om Aker Offshore Wind. Selskapet er satt opp som en pure play deepwater utvikler. Det betyr at vi fokuserer på utvikling av dypvannsvind. Med dypvannsvind så mener vi vanndyp over 60 meter, ikke så veldig dypt for de som kommer fra oljesiden, men for vind så er 60 meter betydelig dypere enn det som er utviklet til nå, som typisk ligger i 5-20 opp mot 40 meters segmentet. Vi er opptatt av det, segmentet av to grunner. Det ene er at vi ser et enormt marked som kommer i dette segmentet. Det andre er at Aker selvsagt har særdeles mye erfaring innenfor dypvann å by på. Så jobber vi med hvordan vi kan ta ned kostnadene inn i segmentet, slik at dette blir den store industrien som vi ser for oss. Og i det arbeidet så bruker vi selvsagt kompetanse vi har med oss fra før, i tillegg til at vi har stor tro på partnering. Det som nå er selskapets portefølje på utviklingssiden er opp litt mer enn et 1,5 gigawatt nett potensiell portefølje med utviklingsprosjekter og prospekter i Sør-Korea, California, Norge og Skottland. Så jobber vi selvsagt med mange andre muligheter. Det som vil skje her over tid er jo at denne porteføljen modnes frem gjennom prosjektutvikling, gjennom prosjektgjennomføring og så settes i drift. Og på sikt så er selskapets ambisjoner at man både er satt opp for å initiere nye muligheter, utvikle disse mulighetene,
gjennomføre prosjektene og drifte og selge strømmen. Akkurat hvordan porteføljen til selskapet kommer til å se ut ganske mange år frem i tid, vanskelig å si akkurat nå, men det vi kommer til å gjøre å optimalisere eierposisjonene våre i disse forskjellige fasene på en sånn måte at vi optimerer verdien for investorene. Så hvorfor tror vi på dypvann? Det flere grunner til det. Og det aller viktigste at vi går etter de beste vindressursene. Det slik at det blåser bedre til havs enn det blåser på land. Selv der hvor det blåser bra på land faktisk. Og det blåser enda bedre når du kommer litt ut fra kysten, og der det normalt dypere. Så det som analyser viser at så opp mot 80% av de arealene som identifisert som egnet for havvind i dag globalt, de ligger på dyp som over 60 meter. Så det betyr at det et tilnærmet uendelig potensiale for utbygging av dypvannsvindkraft. Og så det lettere å ta hensyn til andre aktører i havet og andre industrier når man går på dypere vann, spesielt når du går såpass dypt at du går over til flytende løsninger som typisk skjer rundt 70 meter. Og da kan du både plassere vindparken din på en sånn måte at du fanger den aller beste vinden og kan drive størst mulig energiproduksjon fra de enhetene du har utplassert, men også på en sånn måte at du har minst mulig effekt på fiskerier, shipping, marint liv og så videre. Så det rett og slett lettere å ta hensyn i havet, og det vi opptatt av. Så vi opptatt av at det å gå inn i et nytt segment som dette når industrien beveger seg ut på dypere hav for å fange bedre vindressurser, det har med seg en viss risk. Og den risikoen den kan vi i Aker Offshore Wind effektivt bidra til å ta ned. Fordi vi tar med oss Akers helt i verdensklasse kompetanse og teknologi på dypvannssiden. I tillegg så sitter vi med en eierposisjon i et selskap som heter Principal Power Inc., som verdensledende på flytende fundament, design av flytende fundament for flytende vind. Det et selskap som innen 2022 så finnes det 100 megawatt med installert kapasitet i produksjon med det designet. Og piloten var mellom 2011 og 2016, så dette begynner å bli velprøvd teknologi. I tillegg så det slik at av natur så alt det vi gjør i Aker digitalt, vi tenker digitalt helt fra planlegging av parker og gjennom gjennomføring og inn i drift, og vi tar med oss Akers best practice fra oljesiden inn i dette. Og Akers erfaringer fra norsk sokkel selvsagt også spesielt relevant når vi ser på offshore vind for Norge, hvor vi ser store fordeler av å samarbeide med Aker BP om å finne gode løsninger for å få ned karbonfotavtrykket til olje og gass. Og ser etter muligheter for hvordan havvind kan være en del av den løsningen. Så det slik at her markedet globalt, så det kreves disiplin i forhold til hvor man engasjerer seg og hva man ser etter i forhold til investeringer. Og den porteføljen som vi har per i dag, den et resultat av vårt investeringskompass. Og det startet selvsagt på business-siden med hvor blåser det bra. Men så ser vi på hvordan de regulatoriske og fiskale betingelsene i den aktuelle regionen. Har vi noe å bidra med konkurransemessig i forhold til andre, basert på for eksempel Akers track record i den regionen og relasjoner som vi har?
Hvordan er kompetansen til den lokale leverandørkjeden? For det i alle regioner så er det forventninger fra myndighetene om utvikling av lokal leverandørkjede. Det er selvsagt viktig å forstå nettets robusthet. Offshore vind bidrar med enorme mengder med energi som da griddet må tåle og klare å distribuere. Og så ser vi etter hvem er det som er gode partnere for oss i disse forskjellige regionene. I tillegg så ser vi på både det fysiske og det bredere miljøperspektivet. Så hvor er det dypt? Og i hvilke regioner er det myndighetene setter retning for aggressiv endring av energimiksen og jobber med å dra ned CO2? Det betyr at vi fokuserer mye på lokalsamfunn og hvordan vi kan påvirke det, og hvordan de kan være en aktiv del av vår virksomhet. Så vi jobber i Sør-Korea, i California, i Norge og i Skottland. Og vi har nå en portefølje under utvikling som er ganske stor. Vi startet med Sør-Korea i 2018 og gikk inn i et konsortium som heter KF Vind i november 19. Der er vi i den situasjonen at KF Vind har undertegnet et såkalt Memorandum of Understanding med Ulsan City, som sikrer tre områder for potensiell vindutvikling dersom vi går gjennom en serie med suksessfulle prosjektmilepæler. Og det vi har der i pipelinen er et første prosjekt som vi jobber med på rundt 500 megawatt. Og disse tre arealene har et grosspotensiale på 1500 megawatt. I dette prosjektet så har Aker Offshore Vind en 30% eierandel. Og de andre partnerne er Ocean Winds, som er et JB mellom EDPR og Engie, og en liten koreansk partner. I California så samarbeider vi også med Ocean Winds. Det er et særdeles godt og komplementært samarbeid. Der har vi jobbet med et prosjekt i Nord-California også siden 2018, tidlig 2018. Det er per i dag et prosjekt på 150 megawatt som er sizet til griddets kapasitet. Det er en utfordring i California. Det er fantastiske vindressurser, brådyp kyst, et stort ønske om mye mer fornybar energi, men strømnettet er svakt. Så her jobber vi per dag med studier og dialog med lokale og sentrale myndigheter for hvordan man tar ut det fantastiske potensialet mens man håndterer situasjonen i strømnettet. I Norge så ser vi med spenning at norske myndigheter nå planlegger med å åpne to områder for vindkraft i 2021 og forbereder oss på å levere inn søknader i den prosessen. I Skottland så er det en prosess i gang, en veletablert regulatorisk prosess i Storbritannia, som heter ScotWind, og der er vi i samarbeid med en partner som vi ikke kan snakke om per i dag, i ferd med å posisjonere oss for en auksjon som kommer da neste år. Ja, og det er en auksjon som passer oss godt. Skotske myndigheter ønsker erfarne aktører og har lagt opp til en såkalt cappet auksjon, som gjør at dette handler om alt annet enn hvem som vil betale mest mulig penger, men mye mer om hvem det er som skaper varig verdi i Skottland. Jeg tror det er viktig før vi går inn i spørsmål å snakke litt om hva slags verdiutvikling man ser i offshore vind, og spesielt i dette segmentet. Kurven er i og for seg generell for offshore vind. Det betyr at verdiutviklingen i et prosjekt er størst i den tidlige fasen prosentmessig, og så er det selvsagt i absolutte termer
størst når du kommer til gjennomføringsfasen. Men risk reward er veldig høy i denne tidlige deriskingsfasen, og det er der hele Aker Offshore Winds utviklingsportefølje ligger. Så selv om det er flere år frem til det er strømsatte installasjoner i havet her, så er det viktige milepæler som bidrar med verdiutvikling i porteføljen. Og her ser dere noen av de som vi følger nøye. Den viktige milepælen for i år var utplasseringen av lidarer i havet i Sør-Korea. Vi er særdeles fornøyde med den utviklingen. Jeg skal fortelle litt mer om det. Så er det da prosessen rundt de norske prosjektene, og så er det Skottland. Og så er vi jo nå spent på hvordan den politiske situasjonen i USA utvikler seg i forhold til tidslinjen for en aksjon også på vestkysten. Så 2021, som dere ser, blir et veldig spennende år for selskapet. La oss snakke litt mer om Korea. Dette er da et stort prosjekt. Vi er på østkysten i Ulsan, en kjent industriby. Og grunnen til at denne lidaren er så viktig, nå har vi tre lidarer i havet, er at det er en viktig del av den regulatoriske prosessen. Det å få disse i havet har vært et tett samarbeid med lidarleverandøren, men også med lokale ingeniøringsselskaper for å kunne levere på et bredt sett med krav, lokale krav knyttet opp mot lidarutplassering og godkjennelse av det. Også et viktig samarbeid med fiskerier. Så her, når lidaren har da samlet data i havet i et år, så er vi i stand til å søke om en såkalt Electricity Business License, en godkjenning for oss å kunne produsere strøm i Korea. Og da er vi på god vei mot gjennomføring av dette prosjektet. Så dette var en viktig milepæl for oss, og vi bruker veldig mye energi på Sør-Korea, som er sett på av mange som et av de mest attraktive markedene i flytende vind. Vi bruker også tid på resten av porteføljen. Som jeg har sagt, så pågår det studier overalt. Så her er det et spennende globalt marked, og vi ser nye muligheter i andre regioner. Du ser også bare på generell basis at nå skjer det. Det er denne industrien kommer ut av pilot- og prekommersiell skala og går inn i storskala, og det er representativt for den porteføljen som de da holder i. Du kan snakke mye mer om kost senere. Det ligger ute noe materiell, og dette snakker vi også om på kvartalspresentasjonen. Men det å jobbe med kost, det handler veldig mye om skala og standardisering. Og det å forstå de forskjellige teknologielementene. Vi har blitt tildelt et støtte fra Enova for å jobbe med disse tingene i forhold til hvordan Norge kan utvikle konkurransedyktige løsninger for havvind. Og det er vi takknemlige for og jobber aktivt med. I tillegg så har vi undertegnet en samarbeidsavtale med Aker BP, som er høyst relevant for Norge, hvor vi sammen med Aker BP og også andre operatører jobber aktivt for hvordan får man det faktisk til at disse to næringene kan støtte hverandre. Og det er både teknisk, men også forretningsmodeller. Så i sum så er det fantastiske dypvanns vindressurser. Aker Offshore Vind har tilgang gjennom Aker-systemet til utrolig mye relevant kompetanse. Vi har allerede en attraktiv pipeline av prosjekter og gode partnere. Så i 2021 så er vårt fokus både å videreutvikle denne porteføljen som vi ser stort verdiutviklingspotensial i, og det å utvikle nye muligheter, samtidig som vi utvikler selskapet og driver frem et strukturert program for også å lede utviklingen på kostnadssiden. Så med det så går vi vel over til spørsmål og svar, Roger.
Ja, topp, Astrid. Takk for gjennomgangen. Og da er det som sagt, da kjører vi på med noen oppfølgende spørsmål. Vi ønsker jo han akkurat her mest mulig om ny industri. Altså, dette er jo ikke ny industri, men den er jo tatt fart nå. Det er jo hovedsakelig kanskje Ørsted som har satt i gang tidligst av alle, men likevel så er det jo fremdeles muligheter for de fleste aktører. Og da vil jeg komme inn på dette. Altså, ja, Aker Offshore Wind har blitt kjent nå for allmennheten, men dere har jo ikke ligget på latsida. Dere har holdt på litt. Kan du si litt om historien til nå, Astrid? Ja, denne historien startet da innenfor Aker Solutions, hvor vi i 2016-2017 gjorde et solid strategiarbeid, som da ledet frem mot det første oppkjøpet i Principle Power i slutten av 2017. Og gjennom 2018 så utviklet vi strategi egentlig for to posisjoner. Det ene var hvordan kunne man posisjonere med den kompetansen man hadde for en posisjon innenfor produktspekteret. Og det andre var at vi så at med den integrasjonskompetansen som selskapet har, og med den kompetansen som ligger i storsystemet i Aker, så var det en mulighet til å bringe verdi også på utviklersiden. Og det gjorde at vi da allerede i mars 2018 gikk inn i en eierposisjon for prosjektutvikling i California. Og da startet også på sommeren å posisjonere oss for Korea. Så du har helt rett. Den porteføljen som vi nå jobber med i Aker Offshore Wind, den er utviklet over de siste 2 årene. Og det har vært en utrolig spennende reise. Aker Solutions har vært en god inkubator, men det er ingen tvil om at børsnoteringen som nå ble gjort, det skaper en ny eierposisjon og nye muligheter for selskapet. Så vi er særdeles optimistiske. Ja, og vi skal komme tilbake til det timing-aspektet litt senere i spørsmålsrunden. Jeg vil gå på markedspotensialet, og det er jo enormt. Og det er ikke nok med at det er enormt, men en skal jo selvfølgelig kunne profittere og tjene penger også. Og da er spørsmålet, er den store drømmen å bli en gigantisk strømleverandør? Om så vil dere jo måtte hente mye kapital lenger fram i tid, stemmer ikke det? Jo da, som sagt så er dette selskapet strategi over tid å komme frem dit hvor man produserer strøm. Og det er også naturlig å tenke at selskapet vil sitte i noen eierposisjoner i produserende assets. Så er det jo slik at her er det mange muligheter for å optimalisere en portefølje som vokser, og det er absolutt vår plan. Og derfor så vil du se at selskapet jobber med verdiutvikling av den eksisterende porteføljen ved å ta prosjektet gjennom disse milepælene. Vi er ikke et selskap som er satt opp for å drive nedsalg som inntjeningsstrategi, men der hvor det gir mening for porteføljeoptimalisering, så vil du også se at vi gjør det. Og så er det jo selvsagt et marked hvor det å ta risiko for å investere i denne tidlige fasen, det har en høyere risk, men også en høyere oppside. Og det var jo det som du nevnte, Ørsted. Det var det de da vant på i den tidlige fasen av bunnfast. Så her er det flere muligheter til verdiutvikling som vi forfølger bredt. Så hvis vi er bare registrert at dere mener at Deepwater Wind, det kan bli den mest effektive fornybare energikilden i fremtiden. Og hvorfor og hvor sikre er dere på det? Du var inne så vidt på dette med at det er på 60 meters havdyp at de beste vindressursene er det så enkelt? Det er så enkelt som at når du kommer lengre vekk fra kysten, så blåser det bedre. Det tror jeg alle som seiler vet godt om. Når du kommer lengre vekk fra kysten, så er vindressursene både sterkere og mer laminære. Det betyr at du kan drive bedre energiproduksjon. Og de aller fleste stedene lengre vekk fra kysten, så er det dypere. Og så finnes det noen hederlige unntak. Det som man ser, er jo at disse hederlige unntakene, de begynner å bli det begynner å bli bekymringer rundt at det blir fullt. Og det å spre vindparker utover er viktig i forhold til bærekraft for næringen.
I tillegg så er det slik at når du jobber med flytende strukturer, så kan du bruke de aller største turbinene og sette på turbinen ved kysten, altså ved land. Og så drar du hele installasjonen ut til vindparken. Og det både sparer kost, men gjør jo da at du ikke har de samme begrensningene i forhold til størrelsen på tungluftfartøy og så videre. Med større turbiner så kan du rett og slett produsere mer energi. Så det er mange grunner til å tro på gode skalaeffekter i forhold til dypvanns havvind. Det er en ting jeg har lyst til å ta et lite sidespor. Det politiske med å ha for eksempel utvikle vind på land kontra offshore, er det jo betraktninger som dere er opptatt av? Vi har vår kompetanse i Aker Offshore Vind til havs, og det synes vel godt på firmaets navn også. Så vi fokuserer kun til havs. Men som sagt så er det jo da positivt at du kan produsere store energimengder til havs med mindre miljøfotavtrykk. Nå betyr det ikke at det er i null, så det er også et fokus, er det å sørge for at vi hele tiden øker forståelse for miljøavhengigheter og jobber strukturert for å redusere også et lite miljøfotavtrykk. Men likevel så er det er jo et komplekst, altså vind i seg selv er ikke komplekst, men å lage en fornuftig forretningsmodell, det er komplekst, er det ikke så? Jeg opplever egentlig at forretningsmodellen her er godt etablert. Det er etablert gjennom andre former for fornybar, for eksempel sol. Og du kan tenke på forretningsmodeller fra sol, for eksempel i Norge fra Scatec, når du tenker på forretningsmodellene for havvindutviklere og produsenter. Men det er også slik at forretningsmodellen for dypvannshaven blir jo naturlig nok nokså lik forretningsmodellen for grunntvannshaven. Så jeg vil ikke si at forretningsmodellene nødvendigvis er nye. Jeg har lyst til å dvele litt med deres opphav, altså at det er utspunnet en del av Aker Solution og derav et Aker-porteføljeselskap. Og da er sånn, hvilke fordeler har dere fremfor mange andre som satser tungt på havvind? Og jeg har jo nevnt Ørsted innledningsvis, vi snakker om Equinor, andre oil majors. Jeg vil ikke at du skal kommentere de, men ligger nøkkelen for dere at dere er en utspunnet del av Aker Solution og du har tilgang på betydelig kompetanse gjennom systemet? Ja, jeg tror det er veldig godt oppsummert. Vi har satt opp selskapet på en sånn måte at vi har tilgang til veldig gode og positive synergier. Selskapet har Aker Horizons som majoritetseier, og Aker Horizons er satt opp for oss å støtte selskapet i forhold til finansiell rådgivning, oppkjøp og så videre. Der er det også en fine effekter av synergisiden innenfor porteføljen av selskaper innenfor Aker Horizons. I tillegg så er det jo ingen tvil om at avtalene tilbake til Aker Solutions gir Aker Offshore Vind tilgang på stor kapasitet og kompetanse. Og samtidig så kan vi da være lettbeint og agile og kjappe som et mindre selskap enn noen av gigantene. Så vi mener at vi har det beste av to verdener. La oss hoppe litt. Det er mange andre industrier og næringer som vil dra nytte av energitilgang fra havvind i fremtiden. At flere industrier kan dra nytte av det samme, det er jo selvfølgelig positivt. Og da tenker jeg på, du var jo inne på det, altså fremtidig samarbeid med helt andre typer industrier, og da kan vi akvakultur, shipping og hydrogen. Så dere vil naturligvis ha enorm kontakt mot mange typer industrier. Er det en fordel eller ulempe? Nei, det er jo absolutt en fordel. Når du hører hjemme i Aker-systemet, så er du jo vant til å tenke store industrielle systemer. Og altså kombinasjonen av hydrogen og havvind er noe som diskuteres i absolutt alle markeder som vi er inne i globalt. Jeg vil også si at
Dette med grønn shipping er noe som vi opplever som en veldig sånn naturlig diskusjon i forhold til havvind. Og så er det selvsagt alt som er tilknyttet til lagringsteknologi og balanse er noe som vi kommer i kontakt med. Så nevnte du akvakultur, og det, vi får stadig henvendelser fra aktører som har lyst til å snakke om synergier mellom akvakultur og havvind. Og det gjelder både egentlig fiskerier og tangproduksjon. Vi ser også at industrier som desalinering i andre regioner ser det som en interessant, det å kunne utnytte kraftproduksjon i havet. Så her er det et utall muligheter for et bærekraftig industrisystem til havs. Nå skal jeg tilbake til det timingspørsmålet, som egentlig er et viktig, viktig spørsmål å dvele med, spesielt for jeg skal ikke kalle det disruptive industri eller bransje, men dere sier at dere er tidlig ute. Er dere egentlig det? Ja, vi opplever jo absolutt det. Hvis du ser på hvor dypvanns havvind er til nå, så har typisk havvind, hvis du går og analyserer det som er etablert av havvindparker, så går det i all hovedsak ned til 40 meter. Og så finnes det en og annen som er litt grann dypere. Da betyr det at du har over i et gått fra monopel til en jacket-struktur. Når du kommer opp på flytere, så er det som er i dag, er piloter og prekommersielle parker. Det betyr at du snakker om kanskje 1 til 6 turbiner. Selv Hywind Tampen som nå planlegges med 11 blir smått når du tenker på de kommersielle parkene som nå er under planlegging, hvor du snakker om 50 til 100 turbiner. Og alle de prospektene som vi jobber med er nå såkalte fullskala parker. Og det betyr i praksis at vår portefølje ligger helt da i den første bølgen av storskala parker på dypt vann. Så vi opplever absolutt at vi har vært tidlig ute og er tidlig ute, men det er jo interessant også å se hvor mange aktører som nå melder seg på og har meldt seg på over det siste året. Ja, og uansett så er jo dette her kappløpet, det er jo et maraton, men alt handler om å få ned kostnadene. Ikke vel? Og da, når det kommer til kostnader for dere, så er det jo om å gjøre å tiltrekke seg de beste menneskene, ingeniørene eller de gjennomfører prosjekter. Har dere, hvilke sjanser har dere til å tiltrekke dere de beste hodene fremover, og hvorfor? Vi opplever jo at vi trenger kompetanse fra to sider, egentlig. Det kanskje høres opplagt ut, men det vi gjør er å bringe sammen erfarne mennesker fra den etablerte vindindustrien med erfarne mennesker fra offshore generelt. Og det er i den miksen der så ser vi at det skjer noe ganske magisk og gjør at vi kan gå raskere frem enn de aktørene som ikke fokuserer like mye på det, eller ikke har like mye tyngde, spesielt på den etablerte offshore-siden. Så vi bygger organisasjonen, og kommer til å fortsette å bygge organisasjonen over det neste året og årene, og opplever at mange synes det er veldig spennende med det vi gjør i Aker Offshore Vind. Du, vi skal snart runde av. Da har jeg jo da to spørsmål igjen, og de er jo i utgangspunktet ikke relatert til noe som har med operations å gjøre, men dere er i dag listet på Merkur Markets. Det er vel naturlig at dere snart kommer på hovedlisten. Hvilke ambisjoner har dere fremover i forhold til notering? Ja, vi har jo sagt at det er et mål for selskapet å gå fra Merkur til hovedlisten. Vi har så langt ikke sagt noe om tidslinja, så det må vi komme tilbake til. Så også avslutningsvis, altså for dette er jo et sånn standardspørsmål som jeg gjerne ønsker et svar på. Og det er jo noe som summerer opp litt av det du sa i innledningen også, men det er jo en fin avslutning. For de som vurderer å bli investor i Aker Offshore Wind, eller det er veldig mange i alle fall av våre kunder som er det i dag, men hva er viktig å tenke på, kan vi summere opp? Altså med andre ord, hva er det du ser på som dine viktigste prioriteringer fremover?
For oss så er det helt essensielt å jobbe videre med å modne den porteføljen som vi har nå av prospekter og prosjekter. Så som vist i presentasjonen så er det en serie med viktige milepæler som vi nå skal gjennom. Og det tror jeg er viktig å forstå. Byutviklingen i porteføljen etter hvert som vi modner prospektene og prosjektene. I tillegg så er vi opptatt av å se etter nye muligheter. Og så er det dette med å sørge for at selskapet settes opp på en sånn måte at vi kan virkelig fortsette å ligge foran i det reset. Og da er det selvsagt sentralt dette med kostnadsutvikling og program for å drive ned kostnader. Så jeg synes dere skal følge med oss på disse elementene. Ja, og det betyr at det kommer vel uansett en jevn nyhetsstrøm ifra dere, som ifra mange andre selskaper, så det blir spennende. Men uansett, Astrid, da er vi i mål, og da vil jeg bare takke på vegne av Nordnet for at du tok deg tid til oss. Veldig hyggelig. Tusen takk for at jeg fikk være her. Og takk til dere seere. Planen er å invitere Aker Offshore Vind tilbake i studio, forhåpentligvis gang på nyåret. Ønsker du å lære mer om selskapet innen den tid, gå inn på selskapets hjemmeside, akeroffshorevind.com. Selskapets aksjer handles for øvrig på Mercur Markets, under tikkeren AOW-ME på gjensyn.